etter å ha fanget Guru, tok gruvarbeidere den magiske vandrestaven hans og månesteinen. Uten dem er han maktesløs. Tatt i betraktning at det er gruvarbeidere det dreier seg om, regner jeg med at vi må lete hulene som ligger rundt omkring. Det er nok et sted der masse karer som står vakt. Enig. Det mest sannsynlige stedet er denne gruvegangen. Det ser ut til at det er flest som kommer og går her. Bra sted å starte. Jeg setter i gang. Det er mørkt i hulene. Optimaliseringsbrillene gjør det lettere å navigere. Hvis de er her, er nok greiene til Guru lengst inne i hulen. Opaler her. Skjønner hvorfor gruvegutta holder på? Å ta med deg tilbake til din rettmessige eier. Disse gruvegutta er smartere enn de ser ut. De har koblet en felle til månesteinen. Ser ut som en lysfølsom detonator. Hvis jeg kan få den med meg ut i sola, skulle den slutte å virke. Vandrestaven til Guru må være gjemt i det andre hulekomplekset. Jeg har markert inngangen i kikkerten din. Månestein deg nok lyst til å se. Men vær forsiktig. Disse gruvesjaktene er dype. Musikk
Lurer på hva som er så spesielt med denne staven? En felle til for en stokk? Disse gutta er virkelig paranoide, og denne gangen høres det ut som de har tilkalt forsterkninger. Det er ingenting som gjør det mer interessant enn en gal burning med gruvearbeidere.